venstre. Ja, 6. mai her på Kvaløya. Kjempeflotte sledeforhold for fremdeles. Venstre. Venstre. Oppe i høyden her er det forholdsvis bra med snø. Venstre. Venstre. Høyre. Skal vi ned bakken her, så blir det litt bremsing. Juhu! Ja, bra. Riktig. Ja, litt vanskeligere enn forventet, men vanligvis går han greit. Litt gjennomslag enkelte steder, men forbausende fine forhold, altså. Nede rundt hundegården så røyner det nok litt på enda, men eller begynner å røyne på nå, så en ukes tid til så sliter vi med å komme ut fra hundegården på slede, men enn så lenge så nyter vi dette her, det er bare konge. Ja, bra, dyktig. Jeg ligger i Tromsøya. Sandesundsbroa med Ringvassøya helt i nord. Ja, bra. Dyktig. Her innover høyre. Høyre. Innover Balsfjorden. Kjempeforhold opp på fjellet her, altså. Ja, bra. Dyktig. Venstre. Venstre. Ja, bra. Dyktig. Ja, flink. Ja, bra. Fint. Nå er vi nede på et lite vann her som er en del av sporet vårt går om vinteren. Eller, det er jo vinter enda, men i hvert fall de faste sporene som vi trener på. Kommer vi ned på baksporet mitt her. Det har vært en tur opp på Grønlibruna. Venstre. Og den er vi snuten hjemover igjen. Vi har fått oss en halvannen times tur her i kveld, og det er bare helt nydelig. Ja, bra. Med ny sesong på